Nå må jeg lage den løde introen. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til min kanal. Men før vi starter, så må jeg gå faktisk skifte, så kommer jeg straks tilbake. Sånn, nå er jeg tilbake med en ny video, og denne videoen skal være mer sånn girl talk. Alt som har med selvtillit, sjalue venner, gode råd som jeg skulle ønske at noen fortalte meg. Så det blir litt mer sånn big sister advice. Alt jeg kommer til å snakke om i dag kommer til å være mine egne meninger og ting som jeg har opplevd og min erfaring gjennom ting som jeg har lært i livet. Take it med pinch of salt eller hva de sier. Det første jeg har lyst til å snakke om i dag kommer til å være selvtillit. Jeg føler at det er ganske mange her i Norge som spesielt prøver på en måte å passe inn. Mange er veldig redde for å skille seg ut. For meg kan jeg bare si veldig trygt og høyt, loud and proud. Det har aldri vært en av mine problemer, for å si det sånn. For meg har jeg aldri ønsket på en måte å passe inn. Jeg har alltid skilt meg ut på grunn av kanskje måten jeg kler meg på, hvordan jeg snakker, hvordan jeg oppfører meg. Du kan høre meg le gjennom gangene i skolen eller på jobb, eller før du kommer inn et sted så hører du stemmen min før du ser meg. Jeg ler veldig mye, jeg snakker, jeg er sosial, jeg er veldig glad i mennesker, veldig positiv, har min egen stil. Hvis du er en jente som kan kjenne seg igjen i det jeg sier, for eksempel at du er en jente som alltid blir lagt merke til, når du kommer inn i et rom, blant vennene dine, så er det alltid noen som prøver å kopiere deg, kopiere stilen din, hvordan du snakker, hvordan du oppfører deg, hvordan du fikser håret ditt, hvordan du sminker deg, og så videre, så føler jeg at du er spesiell. Ikke prøv å dempe deg for at andre skal føle seg komfortabel eller stor ved siden av deg. Som jeg nevnte på min første video, jeg er stjernetegnvekten, så basically ja, jeg tar plass, men det er fordi jeg er meg selv. Og det er ikke fordi jeg prøver å være bedre enn noen, jeg er ikke i competition med noen. Og det er en ting som er veldig misforstått når det gjelder selvtillit, er at det er mange som tror at folk med selvtillit, de er aldri usikre. Det stemmer ikke. Min versjon av selvtillit er at jeg gjør ting som jeg er usikker på, men jeg gjør det, fullfører det. Når jeg er liksom ferdig med det jeg skal gjøre, så får du den selvtilliten. For meg selvtillit er at du gjør den tingen selv om du er usikker på hvordan resultatet blir, selv når man er redd. Så den første big sister advice for deg i dag: gjør ting som du er usikker på. Så ser du hvordan du føler deg når du har gjort det, og tenker, åja, men det var ikke så veldig ille. Noe av det viktigste som jeg synes en person kan gjøre mot seg selv, er å være snill med seg selv. Å snakke fint til deg selv er halvparten av det, for du kan ikke være negativ mot deg selv og forvente at du gjør det bra. Basically, vær disiplinert. Ta vare på kroppen din, ta vare på hjernen din, ta vare på din fred, ta vare på dagen din, rutinen din, maten din. Jeg vet at det ikke alltid er så veldig lett, men du må starte et sted. For sannheten er at hvis du ikke investerer i deg selv og behandler deg selv på denne måten, så kommer ingen til å gjøre det for deg. Derfor, en av de viktigste rådene jeg kan gi deg, velg deg selv først. Det er ikke egoistisk, det er nødvendig. Du har bare ett liv. Hvorfor skal du bruke det for å gjøre andre mennesker fornøyd, når du kan bruke det for å gjøre deg selv glad? Så hvis du alltid setter deg selv sist, så tror jeg aldri du kommer til å bli lykkelig. Det viktigste jeg vil bare si til deg nå, er å ikke vente på riktig tidspunkt, for riktig tidspunkt kommer ikke til å skje, du må basically lage det. Den neste tingen jeg har lyst til å snakke om, er tør å være annerledes. Det som er så morsomt er at akkurat det som skiller deg ut, er egentlig din styrke. Det er ingen andre som er som meg, det er ingen som heter Ravan og heter også Victoria, som har mitt utseende, som har min selvtillit, som har min personlighet. Det er ingen som deg. Din styrke er at du er literally one of a kind, og du kan bestemme hvordan du har lyst til å representere deg i denne verden. Og selvfølgelig, dette leder meg til en veldig, veldig viktig tema, og det er sjalue venner. Og da må jeg bare si, vær oppmerksom på sjalue venner. Derfor, listen to me. Det er en forskjell mellom en venninne som er inspirert av deg og inspirert av måten du er på, og det er en forskjell mellom en som er sjalu og kopierer deg rett ut. Men hvis noen prøver hele tiden å kopiere deg, konkurrere med deg, eller at de prøver å få deg til å føle deg mindre, så er det ikke riktige venner. Og det er derfor akkurat jeg ikke har så mange venner. Det er mye bedre å ha 2 gode venninner enn å ha 15 forskjellige som er bare falske. Har dere med snacks? For videoen kommer til å være ganske lang. Jeg personlig har opplevd en hel haug med sjalue venner. Fordi som sagt så har jeg alltid vært veldig sosial. Jeg har alltid vært populær på skolen, på jobb, på trening. Noe som både er bra og dårlig. Jeg har opplevd for eksempel å ikke bli invitert på bursdager, eller ikke bli invitert på forskjellige anledninger, fordi at de mener jeg tar for mye plass, eller at jeg kommer til å ta oppmerksomheten. En gang så ble jeg nesten kastet ut av en bursdag, fordi de mente at jeg var kledd som om jeg var bursdagsbarnet. Fordi det er ikke meningen å outshine noen, men hvis du er invitert til en bursdag, så føler jeg at du kommer til å dukke opp med de beste klærne som du har. Derfor velg alltid kvalitet overfor kvantitet, for det er ikke med hvor mange venner du har, det er om hvor lojale og gode venner du egentlig har. Min neste tips, velg dine venner nøye. Nå kommer vi til neste tema. Ikke la deg bli definert av andre sine begrensninger. Hvis du tar vare på deg selv, har ambisjoner, trener, studerer, jobber, hva enn du driver med, så må du eie det.
Ikke la noen definere deg. Ikke la noen putte deg i en ramme som de har laget for seg selv. Helt til slutt har jeg bare lyst til å si en ting. Fine tingen at jeg jo storesøster til min lillesøster, og jeg føler hun veldig heldig som har meg, som kan sitte der og høre på henne, støtte henne, hjelpe henne, veilede henne, og gi henne all den energien og den motivasjonen som hun trenger, og den støtten, for at hun skal stå opp hver dag og vite at hun er elsket, og hun er nok, og hun er nydelig slik som hun er, og det ingenting i verden jeg hadde forandret med henne. Og da tenkte jeg at jeg må lage en sånn video, for jeg føler at alle andre jenter også trenger å høre det. Hvis du ikke har en storesøster, så vil jeg gjerne få lov til å være din storesøster. Ha meg gjerne i bakgrunnen mens du sitter og lager mat, mens du sitter og sminker deg, fordi jeg kan komme med masse gærne ideer, og jeg kan komme med masse forskjellige og rare tema. Så keep up with me. Dette kommer til å være en veldig lang serie med mange forskjellige episoder, hvor vi skal snakke om alt mulig rart. Tusen takk for at dere så på denne videoen, så ses vi i neste video. Jeg vet at dette har ingenting med videoen å gjøre, men hvis dere sliter med hårvekst, så har jeg funnet produkter som faktisk hjelper sinnssykt mye med hårvekst. Så gjerne skriv i kommentarfeltet. Da blir neste videoen mine favorittprodukter som har faktisk forandret livet mitt.